Erik, i dag er det litt spennende ting på gang her på Ilene. Hva er det du ser i teleskopet? Jo, akkurat nå så står vi og ser på en veldig spennende gåseart som heter kortnebbgås. Alle folk kjenner jo den vanlige grågåsa. Gjør du den litt mindre, litt som inne i hodet ditt, gir litt mørkt hode og kortnebb og litt lysere lyd. Og så kommer de nå trekkene her. Jeg kommer i ukes tid. De kommer på sånne lange rekker hvor de skifter posisjoner underveis i flokken. Flyr ned her og beiter. Gjess og svaner spiser jo ofte grass, og det er problemet for bøndene her og sånt nå, at de tar av avlingene. Så flyr de opp til Trøndelag herfra, så inn i Lofoten. De er nede og tar mat her og der da, selvfølgelig, det er langt de skal. De kommer helt fra England og britiske øyer og ned på kontinentet, og så drar de helt opp til Svalbard. Så kortnebbgåsa er veldig morsom å se i dag. I tillegg så har vi hatt en fiskeørn her. Og de er jo litt spesielle, hekker ofte ved ferskvann, men så er de her ute og fisker da på de grunnene som er her, og vi så den stå og hang opp i lufta, står helt stille som et helikopter, stuper ned og tar for eksempel flyndre og ål og horngjell og sånt. Det er spennende. Sa du hvor mange kortnebbgås det var? De har telt en grovt 620-640 i dag. Ja, og det jeg skjønte på Svein her borte, så har det ikke vært sett så mange kortnebbgås her. Tidligere noen gang? Nei, det var vel nesten en ny rekord at det går så mange ned her. Ja. Vi har sett svære antall på himmelen og sånn, men nå lander de her nede og går og beiter vest for oss nå, borte ved det fugletårnet som er kjent på Ilene her. Aha. Vestre Ilene ser dere det fjerne her borte.